God 16. desember. Håper dere har en veldig fin lørdag. I dag har jeg fått vært og kikket i julegada som vi har her i Vennesla. Det var siste dagen av julegada i dag. Så i dag fikk jeg tatt en sveip igjennom og kikket litt på det som var i bodene. Kjøpte et par julepresanger. Og det er jo utrolig koselig med julemusikk og bålpanner og ja, skikkelig julestemning. Så det var koselig å få sett før julegada var over for i år. Jeg har tatt på meg en skikkelig julegenser i dag. Den strikket jeg for 2 år siden. Det er Golden Fern av Jennifer Steingass. Ja. Den glitrer jo fint. Dette er garn fra Mrs. Fox Yarn. Med glitter i rødt og grønt. Så jeg er veldig fornøyd med denne, men når jeg tok den ut av skabet sånn begynnelsen av måneden, så synes jeg at den var veldig brei her oppe. Jeg kunne ikke huske at den var så brei. Men jeg har hatt den hengende på et kleshenger, så jeg tror kanskje at det var derfor at han har liksom viet seg ut, at ikke det var det smarteste jeg har gjort. Men det jeg gjorde var å ta en tynn sånn elastikk strikk i halsen, og så dradde han litt sammen. Så det hjalp litt, synes jeg. Dette var jo en genser som jeg strikket for 2 år siden. Da var jeg ikke så trygg på å strikke med flere farver. Så jeg ser at jeg strikker litt stramt, så hvis jeg reiser meg, så kan jeg vise. Så selv om det er fint, så er det liksom blitt strammet inn der nede. Så det blir litt posete å gå litt inn. Men jeg synes den er fin likevel, og jeg bryr meg ikke så veldig. Så det kan jeg leve med. Bruker den jo bare stort sett i desember. Og synes han er så glitrete og fin. Så jeg kan leve med det. Ja. Men det er det jeg har på meg da. Jeg pleier jo ikke å huske på å fortelle dere hva jeg har på meg. Men hvis dere lurer, så spør dere jo bare. Ja, så nå blir det rett og slett bare avslapping resten av kvelden. Vi skal lave oss pizza i kveld. Og så må jeg jo redigere litt og få lagt ut en liten snutt til dere i dag. Og så vil jeg strikke, og nå kan jeg vise hvor langt jeg kommer på julegenseren min nå. Den her Fabulous Festive genser. Ta-da! Og syns dere han ruller seg litt opp? Det var jo ikke så greit. Må jo prøve å få vist så godt jeg kan. Se, blir det ikke fint? Jeg er litt redd for at jeg strammer litt her, altså, men jeg håper ikke det. Jeg føler jo at jeg har prøvd å strikke så løst som jeg kan, men ja, det blir fint. Jeg håper ikke det går inn for mye. Men i så fall så gjør det kanskje ikke noe om det er litt inn over her. Det ser litt mer snodig ut på denne. Som er bare her nede, liksom. Jeg vet ikke. Jeg tror det blir bra. Jeg synes den blir så fin. Det er veldig gøy å strikke, altså. Skikkelig gøy. Og så fort det gikk med det her, egentlig. Det her oppe var så trått, men det her er jo så gøy. Så det er veldig gøy. Ja, koser meg så med det. Og for å strikke opp et teppe, ikke helt ferdig med dagens lapp, men bare litt grann igjen på toppen. Så har jeg strikket dagens lappøy. Med den her grønne, fine farven. Og gøy, altså. Så jeg håper dere koser dere med noe gøy strikketøy. Og bare ha en skikkelig god lørdagskveld. Ja, det håper jeg. For alle sammen. Og så ses vi igjen i morgen. Ha en veldig, veldig god kveld. Ha det godt.